Jeg lager mine egne lydbøker, og det er faktisk enklere enn hva du skulle trodd. Det man trenger først og fremst, det er jo en digital tekst. Så det første vi skal ta opp, hva gjør vi om vi ikke har teksten digitalt? Da må vi finne en løsning å få teksten digital på. Og da er det ofte snakk om å skanne tekst fra analogt til en digital tekst. Da er det mange måter vi kan skanne tekst på. Jeg har prøvd ut ganske mange. Min første måte jeg prøvde å skanne på, det var med en C-pen. Den tar og skanner en og en linje. Greit til sitt bruk, men ganske kjapt gikk jeg over til å bruke en håndskanner som skanner en og en side på en bok, for eksempel. Men også det gikk litt for sakte, synes jeg, så jeg gikk til anskaffelse av en bordskanner. Og denne bordskanneren, den hadde også mulighet for arkmating, slik at jeg kunne ta flere sider med på en gang. Men så sluttet jeg med det også, og det jeg gikk videre til å bruke da, det var en kopimaskin. De fleste kopimaskiner du møter i dag, de har en funksjon der du kan skanne til PDF, altså filformatet PDF, slik at det blir et bilde av siden. Og da kan du for eksempel skanne et helt kapittel i en bok som PDF, og de fleste kopimaskinene lar deg da sende en e-post til deg selv med denne PDF-fila. Men hvis dette er en PDF-fil, så er det jo et bilde. Og da trenger vi å digitalisere dette bildet til redigerbar tekst. Det kaller vi for OCR, som står for Optical Character Recognition. Det er den prosessen fra bildet til redigerbar tekst. Da trenger du en programvare, og det kan for eksempel være programmet OnlyPage, som jeg har brukt ganske lenge, som gjør denne prosessen for deg. Problemet for enkelte er at OnlyPage koster en del penger. Da finnes det heldigvis også gratisløsninger. Jeg har blitt veldig glad i appen Office Lens, som gjør denne prosessen med en 10, 11, 12 sider for deg om gangen. Se for øvrig egen film jeg har laget om Office Lens. Men tilbake til dette med å lage lydbøker igjen da. Jeg tar da den digitale teksten som jeg da har fått produsert, og legger til en programvare som lager en maskinstemme som leser dette her, og det blir da en lydbok i MP3-format. Så prosessen er, hvis vi titter fra venstre, skaff deg tilgang til en PDF, gjør den om med et program som OnlyPage, og bruk denne programvaren til å digitalisere med. Det absolutt enkleste er jo selvfølgelig hvis teksten allerede finnes som digital redigerbar tekst. Og disse programvarene som du kan bruke har du sannsynligvis allerede tilgang til i dag på den skolen du jobber. Jeg gjetter på en av disse fire programmene som står under her, kjenner mange fra før. Mye knyttet til spesialundervisning med elever med lese- og skrivevansker. Voxit SpeakApp, CD-ord, Tekstpilot eller Lingdis eller Lingwrite, alle disse har en funksjon der du kan lime inn tekst og gjøre om den til en MP3-fil. Nå skal jeg vise rent praktisk hvordan man gjør det i programvaren Voxit SpeakApp. Da er jeg i Word. Her har jeg en tekst. Dette er bare en side, men det kunne vært 100 sider. Da må man få merket den teksten. Det gjør man på litt forskjellige måter. Man drar over teksten her, og selvfølgelig en løsning. Og nå begynner allerede talesyntesen min å lese. Jeg stopper den et litt øyeblikk. Og så en annen måte å gjøre det på er å ta Ctrl-A, som merker all tekst med hurtigtasten Ctrl-A. Hvis du ønsker fra et sted til et annet sted, så kan du merke det første ordet der du vil ha med deg, og så går du til det siste sted der du vil ha med deg, og så holder du Shift-knappen inne, og så klikker du der, og da merkes det mellom de to punktene. I de fleste sammenhenger så er det Ctrl-A som er løsningen for å merke all tekst, og så ta Ctrl-C for å kopiere den teksten,
kontroll. Velkommen til Norges mest populære MOOC I forhold til studenter som gjennomfører... Og da stopper jeg den talesyntesen, for Voxit Speak App jo en talesyntese, men det ikke akkurat den funksjonen vi skal titte på nå. Det vi skal titte på da muligheten til å gjøre om dette her til en digital syntetisk stemme. Et tips fra meg, det gå gjennom dokumentet ditt og slett alle internettlenker. Det nemlig veldig kjedelig å høre på at det blir lest opp http://, og så videre. Det blir veldig lite dynamisk I teksten, så gjør gjerne en liten redigering av teksten før du lagrer dette som en lydfil. Og det ganske enkelt. I dette programmet her så har jeg limt inn teksten, og så går jeg og trykker på lydfil. Så trykker jeg på lydfil, og så går jeg inn, og så kaller jeg den lydfilen nå. I dette eksempelet kaller jeg den for MOOC, og så lar jeg .mp3 stå der. Og så trykker jeg på lage. Da går det litt tid. Jo lengre teksten din jo lengre tid tar denne prosessen. Men I og med at dette var en side, den ferdig allerede hos meg. Så spør den en gang til om jeg skal lagre dette her. Og det litt lurig, så der hopper jeg faktisk bare over og trykker lukk. For hvis jeg nå går ut I filbehandleren min, åpner et filbehandlervindu og går til mappa musikk, så ser vi der at jeg nå har lydfilen MOOC. Hvis jeg dobbeltklikker på den. Velkommen til Norges mest populære MOOC I forhold til studenter som gjennomfører. Der ser vi at denne blir lest opp. Denne A4-siden den ble på 1 minutt og 27 sekunder. Og denne fila pleier jeg ofte å legge over via iTunes til mobiltelefonen min. Eller så går jeg og legger den I OneDrive eller Google Drive, og så kan jeg da for eksempel hente opp denne lydfila fra hvem som helst device, for eksempel mobiltelefonen min. Håper dette var en kjapp og grei innføring I dette her med å kunne lage din egen lydbok.